Ja, vi avsluttet forrige time akkurat med å se på den her. Hvis vi endrer sannsynligheten for de forskjellige priserne, hvordan påvirker det den her optimale beslutningen eller investeringsavgjørelsen? Så vi sa at fortsatt P skal, altså sannsynligheten for en høyere pris, den skal være få lov til å variere. Men, og vi skal ha P0, som også får lov til å variere. Men investeringskostnaden er 1600. Og igjen, sånn som når vi så på det med varierende pris, så skal vi ha P0. Sånn at dersom prisen går opp, så velger vi å bygge, og går den ned, så velger vi å ikke bygge. Vi starter med å se på den her verdien da, som det her ja, fabrikken har, dersom du bygger den i periode 1. Selvfølgelig, som nevnt, det skal være null her, til lik null til uendelig. Vi står i tid 1 og ser evig fremover. Det skal ikke være 1. Og verdien av det her er da 11 P1. Eller, selvfølgelig, vi kan jo sette inn for P0 dersom vi vet hva den er. Og dersom vi velger P0, sånn at vi kun investerer dersom prisen går opp, så vet vi jo hva den her må bli. Så da kan vi begynne å sette opp den her porteføljen som inneholder investeringsmuligheten, og shorta N av de her widgetene, som sagt. Verdien av fabrikken minus investeringskostnaden, minus den kostnaden forbundet med å shorte her. Sette inn alt. P1 er lik 1,5 P0. Og vi finner at dersom prisen går opp, så har den en verdi på 16,5 P1. 16,5 P0, ikke P1, minus 1600, minus 1,5 N P0. Og så sa vi at P0 var sånn at dersom prisen gikk ned, så valgte vi ikke å investere, så da er det bare den kostnaden ved å shorte, minus NP1, eller minus 0,5 NP0, da, siden P1 er da 1,5 P0. Og da kan vi jo finne den enden som vi trenger for å lage den porteføljen. Den så meget kjent ut. Det var den vi fant i forrige time. Vi gjør det på akkurat samme måte. Sett dem her lik hverandre, sånn at porteføljen blir risikofri. Den skal ha samme verdi uansett om prisen går opp eller ned. Sett dem lik hverandre. Igjen så står det P1 der, altså det er feil. Det er P0. Jeg skal notere meg det, så jeg kan se om jeg husker på å endre det før jeg legger det ut. 17 P0. Men i alle fall, vi finner at den enden er 16,5 minus 1600 P0. Altså den er fortsatt en funksjon av denne prisen, men den er ikke en funksjon av sannsynligheten for at prisen går opp eller ned. Så det er jo rett og slett for at den her er kun knyttet mot hvilke mulige priser kan vi oppnå, ikke sannsynligheten for dem. Men selvfølgelig, vi kommer ikke utenom at vi endrer på sannsynlighetene. Det har jo en innvirkning, selvfølgelig. Så antallet vi trenger for å lage denne risikofrie porteføljen avhenger ikke av P. Det som varierer, da, som vi skal se, det er denne betalingen for å ha den shorte posisjonen, eller å shorte dem, den varierer med P. Vi skal se hvordan den gjør det. Vi starter med å regne ut hva den forventede prisen er i neste periode. Denne
forventningsoperatoren med sånn subskrift 0, det er det skrevet i boka. Det mener at du tar forventninger av det som står inni her, med all informasjonen du har tilgjengelig ved tid 0. Altså du står i dag da, og sier hva er pris, hva er forventet pris om ett år. Og du bruker den informasjonen. Nå har jeg jo gått over til å bruke notasjonen til boka her, ser jeg. Hadde du brukt P konsekvent, altså i boka hadde han brukt Q. Og så har jeg skrevet fra boka og hoppet inn med Q her også, men det skal være P da. Gått litt kjapt unna. Jeg skal prøve å få rettet opp det også når jeg legger dem ut på fronter. Men i alle fall, det er P, sannsynlighet at prisen går opp. Og det er 1 minus p, at den går ned. Jeg summerer det, så er det p pluss en halv, p0, som er forventet pris i neste periode. Og da i evig tid fremover. Det synes jeg, hvis vi setter den p1 lik 0,5, sånn som vi alltid hadde, så får vi p0, som er det vi har brukt tidligere for den forventet prisen. Der er også Q. Jeg skal rette på det, som sagt. Og da kan vi regne ut forventet avkastning. Hvis du har en sånn her en widget, hva er forventet avkastning av å holde den her i en periode? Vi har jo tidligere, når det var 50% sjanse at prisen gikk opp og 50% sjanse at den gikk ned, så vi jo at avkastningen er null. Men i alle fall, forventet pris i periode 1 minus prisen i dag, over prisen i dag, helt vanlig avkastning. Satt inn for den forventet prisen vi regnet ut i stad. Da går jo alle p0-ene bort, og vi får p, ikke q, men p minus 0,5. Så med den p1 som vi har brukt tidligere, altså 0,5, så blir den 0. Det er jo fornuftig. Er den P1 1 da, vi kan ta de ekstreme tilfellene, så er jo forventet avkastning, den er jo da 0,5, altså 50%. Og det sier jo seg selv, det er, hvis vi har 100% sjanse at prisen går opp, si fra 200 til 300, så er jo selvfølgelig da forventet avkastning på den investeringen 50%. Det er jo ikke bare å forvente avkastning, noe mer, det er sikker avkastning på 50%. Så, da må vi justere denne her betalingen. Dersom denne P1 varierer bort da, fra de 0,5 vi har brukt tidligere. Altså 0,1, som er den risikofrie renta, minus denne avkastningen. Så dersom du har en positiv avkastning, så betyr det jo at du skal betale mindre. Har du negativ avkastning på det her, altså det er større sjanse at prisen går ned, så må du selvfølgelig betale mer for at noen skal være villig til å påta seg en sånn posisjon. Så da har vi det som var 0,1 P0. Tidligere da, er 0,6 minus p gange p0. Så vi ser igjen, sette inn p lik 0,5, og vi får 0,1 p0. Så da har vi funnet den, og da tror jeg vi kan gjøre... Det ble veldig mye på en gang, men her er det brukt både p og q, ser jeg, så det er virkelig ikke bra. Men, prøv ikke å tenke på det. Det er bare en sannsynlighet jeg snakker om her, og det er P. Vi bruker akkurat det samme argumentet som tidligere, altså den kapitalgevinsten på å holde den her porteføljen. Porteføljeverdien i periode 1 minus porteføljeverdien i periode 0 minus denne kostnaden for å shorte N av de her widgetene. Vi vet jo at denne verdien av porteføljeverdien
effekten i periode 1, den er minus 0,5 NP0. Det fant vi jo på et par slides tilbake. Vi vet at i periode 0 så er den F0 investeringen minus den N ganger P0. Og så har vi den her til slutt, som er den der. Vi trekker sammen litt, veldig enkelt og greit. Vi bare trekker sammen det som har med N og P og så videre å gjøre. Helt vanlig algebra. Og vi finner NP ganger P minus 1 minus F0. Og da kan vi sette inn for den N vi fant, som var 16,5 minus 1600 over P0. Du ser jo veldig sånn mye og gærlig her, men her er N ganger P0, ganger den der, minus F0, og bare gange ut, og vi får den her. Som er da den her kapitalfortjenesten vi har på den her porteføljen. Det her har vi sagt at må være lik 10%. Det her er jo en risikofri portefølje. Så den her kapitalfortjenesten må jo være lik det du får det verdien av porteføljen i periode 1 ganger 10%. Vi setter inn for her og setter inn for N og bare løser ut rett og slett for F0 som en funksjon av P, og vi finner at F0 er 15 P0 minus 1455 P. Ikke at det nødvendigvis sier så veldig mye, men det er i hvert fall det som er verdien av den investeringsmuligheten i periode 0. Så vi kan begynne å se litt på hvordan den her oppfører seg da, som en funksjon av P. Så dersom vi trekker ut P da, altså vi har 15 P0 minus 1455, og så trekker P utenfor, så ser vi jo at så lenge det som blir stående foran P da, er positivt, så vil jo den her investeringsbeslutningen øke i verdi som funksjon av P. Det er jo akkurat det samme som å si at dersom 15 P0, det som står foran P her da, er større enn 1455, det som står foran P der. Og da finner vi ut at det ser ved P på P0 på 97. Så om vi får det er da det, og så skal vi se videre på den her den investeringsbeslutningen, altså F0. Vi har gjort om det litt på det. Som sagt, det her var den F0-en, den verdien av investeringen over rett og slett nåverdien. Dersom den er større, så venter vi med å investere. Vi må regne ut nåverdien da. Oi, hvorfor står det en her skal det være en pluss vel. La meg bare være sikker her. Det skal være en pluss der. Vi vet at i periode 0 Så er prisen på den her P0. Det skal være en pluss her. Og så her er nåverdien. Dette er jo den forventede prisen vi fant tidligere. Neddiskontert med den risikofrie renta. Da er det bare å regne ut det her og finne ut at at V0 er 6 pluss 10P ganger P0. Så her ble det veldig mye PA og P0 og så videre. Men i alle fall da, så er det greit å si det sånn her. Det er bedre å vente dersom F0, som vi fant i sted,
15p p0 minus 1455 p er større enn nåverdien, netto nåverdi da. 6 pluss 10p ganger p0 minus 1600. Og igjen, så hvis vi løser ut for p, så finner vi at det er bedre å vente så lenge p er mindre enn en p-stjerne, som er det der. Og da har du bare løst ut for p i det uttrykket her. Da. Så jeg tror vi har en liten figur også for å illustrere det litt. Den kritiske prisen, altså p0-stjerne, da. Som er dersom prisen i dag er over den, så vil du investere i dag, som en funksjon av P. Selvfølgelig dersom P er 0, så er det jo 100% sjanse at prisen går ned i neste periode. Og da krever du en høy pris for å investere i dag. Og så ser selvfølgelig at verdien av å vente, den blir mindre og mindre når denne sannsynligheten for en prisoppgang blir høyere og høyere. Så vi ser, når vi er her da, det er 100% sannsynlig at prisen går opp i neste periode, så er den P0-stjerne ganske lav. Og som sagt, dersom prisen er i dag er over det nivået, så investerer du i dag. Og da ja, gir fra deg den muligheten til å vente. Så det var egentlig det var et veldig liten bit om det i boka også. Det er jo bare en halv side eller noe sånt, så jeg tror ikke vi skal bruke noe mye mer tid på akkurat det her. Det er mye PA og P0, og det kan se veldig overveldende ut første gang man ser det i alle fall, men det er egentlig ikke veldig vanskelig. Som vi så, vi endret denne P-en i sted bort fra de 0,5 som vi alltid har hatt, og vi endret helt slett forventet pris i neste periode. Hadde høyere sannsynlighet for å gå opp, gikk forventet pris opp til tilsvarende hvis du hadde lavere sannsynlighet for å gå for en prisoppgang. Så i stedet da, for å endre på sannsynligheten og den forventede verdien, så skal vi endre på variansen, eller skal øke variansen for prisen i periode 1. Så i periode 1 så har vi nå i stedet for den 50% opp, 50% ned som var tilfellet tidligere, så har vi 50% sjanse at den vil gå opp 75% eller 50% sjanse at den vil gå ned 75%. Så selvfølgelig forventninga er den samme, forventninga på P1 er P0 som det har vært tidligere. Men variansen er større. Det er større avvik fra denne forventningen. Og vi skal se da hvordan denne økte variansen influerer denne investeringsmuligheten, eller investeringsopsjonen F0, verdien på den, og den kritiske prisen P0-stjerne, som var den prisen som måtte være i dag for at vi skulle investere i dag og gi fra oss denne, eller utløse denne opsjonen som vi hadde. Som alltid, vi begynner å sette opp de Fi0 og Fi1 et par ganger nå. Vi har Fi0, altså den porteføljen som består av investeringsmuligheten minus et antall shorter av den typen der. Og vi har Fi1. Igjen så er argumentet at P0 er på et nivå
der vi vil investere dersom prisen går opp, og vi vil ikke investere dersom prisen går ned. Og da er det her akkurat samme måte vi har gjort det før. Nåverdien, gitt at prisen går opp, minus 1600, minus den her, det du må ut med for å shorte, dersom prisen går opp. Tilsvarende, hvis prisen går ned, du har ikke, du får ikke, du vil ikke investere, så den her, den og den detter jo bort, og du sitter igjen kun med den, den korte posisjonen da, som du, eller det du shorta, til en pris P1, som er 0,25 P0. Vi gjør igjen akkurat det samme. Vi skal lage en risikofri portefølje. Vi har, det må være akkurat det samme uansett om prisen går opp eller ned. Og vi må finne N som gjør at denne er risikofri. Sett dem lik hverandre, løs ut for N, og finn at N er 12,83 minus 1067 over P0. Oi, enda en, det var en del, det her var veldig... Ja, det skal jo helst gå nedover i rett linje her, men det var, det ble stygt. Og så skal det være en minus her. Det blir sånn når man skal skrive inn så mange ligninger, så er det fort gjort at det, blir en feil her og der. Ja, litt... Oi. Her var det også noe veldig merkelig. Jeg tror vi tar den på tavla. Så vi er sikre på at vi får det riktig. Vi vet jo at... Det her er 0,1 selvfølgelig. Det er kapitalfortjenesten som vi har på porteføljen. Vi vet jo også at verdien på den porteføljen i periode 1, den vil være samme uansett om den går opp eller ned. Så vi setter inn det enkleste uttrykket vi har for den. Det var minus 0,25 N P0. Minus F0 minus N P0. Minus 0,1 N P0. Da er det jo bare å trekke sammen det vi har. Vi har 0,65 N P0, og vi har minus 1 F0. Da. Og vi fant jo N, det fant vi jo når vi laget denne risikofrie porteføljen, så da kan vi bare sette inn for N. Jeg husker ikke akkurat hva den var, men den var 12,83 minus 1067 over P0. Så vi setter inn for N og ganger ut, og finner ut at denne kapitalfortjenesten er på 8,34 P0. Minus 693 minus F0. Håpentligvis var det litt mer forståelig det der. Det der var... Jeg klarer ikke å se hvilken slide det er. 25. Og som sagt, det her må gi samme avkastning. Eller 10% da, altså risikofrie renter ganger denne verdien på porteføljen. Det er det som er hele kluet med at vi lager denne risikofrie porteføljen. Den må gi den risikofrie renta i avkastning. Vi argumenterte jo litt med det forrige time om arbitrasje og så videre. Vi skal ikke ta det argumentet noe lengre, men... Det er jo forståelig da at den må gi det. Vi setter opp sånn, og finner en F0 som er det der. F0, 8,75 P0 minus 727. Og det er jo verdien av den investeringsmuligheten gitt
at P0 større enn, nei, er sånn at dersom prisen går opp, så investerer vi. Går prisen ned, så investerer vi ikke. Så det var den. Jeg tror vi skal sette den opp bare så vi... Nei. F0 er lik 8,75 P0 minus 727. Så nå har jeg ikke regnet at de kritiske verdiene her, men det kan man jo prøve å gjøre selv også. Finn den P-en som gjør at det her blir lik null. Er P-en null så lav, så vil man jo aldri investere. Og den P-en som gjør at nåverdien av å investere i dag er større enn denne opsjonen. Så det vi ser er det her. Det her er akkurat den samme som vi så på tidligere. Der vi hadde ukjent, eller kunne variere P0. Men vi hadde at prisen kunne gå opp 50% eller ned 50%. Mens den røde er nå når vi har økt variansen og prisen til neste periode. Så det vi ser er jo at verdien på opsjonen har økt. Så er noen som har noe godt argument hvorfor prisen på denne investeringsopsjonen øker når vi øker variansen på fremtidige priser? Det er jo, som du sier, helt rett. Den potensielle oppsida der du faktisk investerer er jo mye høyere. Når prisen kan gå opp, går prisen ned, så investerer ikke uansett. Uansett om den går ned 50% eller 75% i det tilfellet her, så fjerner du den nedsida. Du får kun med deg oppsida, og den har da en større verdi i det tilfellet her. Og det er jo, sånn er det jo med vanlige finansielle opsjoner også. Er variansen høy, så er prisen høy. Den er jo en funksjon av, eller en stigende funksjon av volatilitet da, på for eksempel en opsjon på en aksje. Så, og det samme ser vi igjen her, at den investeringsmuligheten den har økende verdi når vi øker variansen i fremtidige priser. Så da er det, jeg vet ikke om vi rekker nok ikke å bli ferdig med det her, men vi kan starte og se på det, og så kan dere ha som lekse til neste, er litt stygt å gi det til mandagen, da, siden det er fredag i dag, men det er jo noen timer igjen av fredagen enda, så man kan jo se på det i hvert fall, om dere klarer å regne ut F0 i det, altså verdien av investeringsmuligheten gitt i det tre-periode-eksempelet vi skal se på nå. Det er noe, jeg tror ikke det var gjort i boka. Jeg tror det var ofte sånn her, at det er for leseren å se over at det er riktig. Men i alle fall, selve resultatene står der. Det er jo selve utregningen som må gjøres, så jeg anbefaler dere å se på det litt i hvert fall, og så skal vi ta det fullt ut på mandag. Så gjerne prøv dere litt selv til den tid. Vi har igjen. Vi har i dag T0, så har vi prisen på et nivå P0. Og på T1 så
så har vi at prisen går opp eller ned med 50%, vær med sannsynlighet 0,5. Det der jo det tilfellet vi hadde har sett på hele tiden. Men vi legger til, til et steg til. I T lik 2 så går prisen opp eller ned igjen 50% med sannsynlighet 0,5. Og da blir den på det nivået for all tid. Som man sa innledningsvis, så det ikke nødvendigvis veldig mye mer realistisk modell at det her. Men den gir oss litt innsikt i det vi skal gjøre videre i kurset. Så vi kan starte med å i dag jo prisen P0. Vi kan enten gå opp eller ned. Og så igjen så kan vi gå enten opp eller ned. Det er litt dumt at det kom ned på der. Og da blir det her 2,25 P0, og så blir det her 0,75 P0, og vi har 0,25 P0 her, og det her blir det på det nivået for evig og alltid. Det blir ganske mye mer komplisert når vi bare legger til en periode her. Det skal vi se. Det er ganske mye mer. Vi begynte vel å få rimelig god kontroll på å sette opp den risikofri porteføljen og regne ut N og avkastning på i det der vi hadde usikkerhet i en periode. Men skal se at nå så blir det en god del mer komplisert, en del flere utregninger som kreves. For det, vi har litt flere mulige investeringsstrategier. Vi kan investere i dag. Vi kan vente et år og investere dersom prisen har gått opp. Går den ned, så investerer vi aldri. Selv om det er fortsatt en sannsynlighet, ikke sant, at vi ender opp på samme plass. Wait here. Ok, her skal det stå opp. Vi skal investere selvfølgelig dersom prisen har gått opp. Eller dersom den har gått ned, så venter vi et år. Og dersom den går opp igjen, så investerer vi. Går den ned da, så selvfølgelig da investerer vi aldri. Vi kan si at vi skal vente i 2 år og investere kun dersom vi har kommet opp hit på der prisen er på 2,25 P0. Og det siste alternativet er at vi skal aldri investere. Så det vi må gjøre når vi har et sånt problem, det må dele opp i mindre problem og løse det og sette sammen til en helhet til slutt. Så ja, jeg tror vi tar bort den. Dere har den vel i boka, det er akkurat sånne figuren hvis dere vil. P0 varierer her også, eller fast på 200? P0 varierer. Eller ja, den, vi skal jo finne den optimale optimale investeringsbeslutninger da, basert på P0. Så, og ikke bare selvfølgelig det er jo enklere hvis du setter en fast P0, da kan du jo, da blir det jo rimelig rett frem å løse ut det her. Så det kan jo være en plass å starte hvis man føler for det. I alle fall, vi skal
Vi starter. Vi har tilfelle 1. Vi har det har gått en periode. Så hvis vi tenker oss, så er prisen har gått enten opp eller ned. Her har E P1 er lik 0,5 P0. Så vi er på, vi har observert en periode, og vi ser at prisen har gått ned. Så hvis vi tenker tilbake på den figuren her, så er vi nedpå her. Og P0, den er sånn at vi vil kun investere i periode 2, dersom prisen går opp, men ikke hvis den går ned. Så hvis den går opp til 0,75 P0, så investerer vi. Går den ned til 0,25 P0, så forkaster vi hele greien. Så nå begynner det med litt sånn ekstra subskript, og det er sikkert noe feil her, tenker jeg, med alt sammen. Men så det er greit å holde tunga rett i munnen når man driver med det her. Vi har den akkurat samme porteføljen da, i periode 1. Den er jo investeringsmuligheten i periode 1, minus antallet du shorter ganger prisen. Og dersom prisen går opp, så vet vi jo at vi velger å investere. Det har vi sagt, at P0 er sånn at dersom prisen går opp, så investerer vi. Vi summerer fra 0 til uendelig. Prisen er 0,75 P0, neddiskontert med 10%, minus denne investeringskostnaden. Og vi får at den verdien av investeringen i periode 2 er 8,25 P0, minus 1600. Selvfølgelig, hvis prisen går ned, så sa vi at det er sånn at vi ikke investerer i hele tatt. Og da kan vi sette opp denne her porteføljen som inneholder investeringsmuligheten, pluss et eller annet antall shorta av det produktet. Så vi har F2 minus dem her da. F2 fant vi her. Det er da nåverdien, som sagt, av den fabrikken, minus 1600. Netto nåverdi, sett inn det her. Det er dersom prisen går opp, altså P2 er 0,75, altså vi har gått ned, og vi har endt opp her. Og det andre tilfellet er jo da hvis prisen har gått ned på nytt, og er på 0,25 P0. Da er verdien av porteføljen der. Vi sa at vi ikke investerer, så F2 er lik 0, men vi må fortsatt, det er fortsatt denne her korte posisjonen med pris minus 0,25 P0. Ja, for du må se at du står i periode 2, ikke sant? Og regne ut nåverdien. Du står ikke i periode 1 og regne ut. Da ville det vært fra 1, det er jeg helt enig i. Men F2 er verdien av investeringen gjort i periode 2, i periode 2. Ja, men det skal vi ikke gjøre. Så, yes. Vi gjør akkurat som vi har gjort tidligere. Den porteføljen skal være risikofri. Den er lik den. Regne ut for N1 i det tilfellet her, da, siden det er snakk om den N som må være i porteføljen i periode 1. Og den er 16,5 minus 3200 over P0. Ikke at det virker jo ganske kjent. Og da kan vi jo gjøre akkurat sånn som vi har gjort tidligere.
och regna ut den här avkastningen eller kapitalgevinsten på portföljen. Igen portföljen I periode 2 minus portföljen I periode 1 minus 0,1 N1 P1. Vi sätter in för allt det vi har har regnet ut, vi fant verdien av den porteføljen. Trekker sammen det som har med N1 og P0 å gjøre, og setter inn for N1 til slutt, slik at vi ikke at vi får et enklest mulig uttrykk hele veien, og ikke setter inn for N1 med en gang, så tror jeg det blir fort mye rot, og fort gjort å gjøre noe feil. Men vi finner ut at denne avkastningen den like 3,3 P0, minus 640 minus F1, som investeringsmuligheten I periode 1, gitt at vi står her da. Skal, og igjen, så må det her være lik 10%, eller de 10% av den porteføljen. Det avkastningen, den risikofri. Og da setter vi inn for N1 I det uttrykket også, og ganger ut og løser ut for F, og finner ut at den er 3,75 P0 minus 727,3. Så det verdien på investeringsbeslutningen når vi står her, og P0 sånn at dersom prisen går opp, så investerer vi. Dersom prisen går ned, så forkaster vi. Da investerer vi ikke. Men vi kan jo da prøve å regne ut litt for hvilke P0 det her faktisk gjelder. Vi bare setter F1 lik 0 og løse ut for P0, det bare å flytte over og finne ut at dersom prisen er 193,94 I periode 0 og den går ned, så vil vi aldri investere. Da det ikke lønnsomt å investere selv om prisen går opp igjen. Så jeg vet ikke hvor mye mer vi rekker I dag. Som sagt, vi kjører akkurat samme argumentasjon dersom vi står her. Men nå argumenterer vi at vi kun vil investere hvis prisen går opp igjen, men ikke investere hvis den går ned. Så det her jo verdien av investeringen dersom prisen har gått opp 2 år på rad. Jeg tror egentlig ikke vi rekker så mye mer å gå I så grundig gjennom det I dag, men dere kan som sagt titte litt I boka, så man ender opp til slutt da, med den her. Man får litt forskjellige områder for prisen, der man vil velge hadde jeg datt det bort noe, men man får forskjellige områder for prisen, og forskjellige verdier av den opsjonen, og forskjellige investeringsregler eller investeringsbeslutning basert på den prisen I dag. Som sagt, utregningen av dette står ikke I boka, det overlatt til den som leser, men dere kan... Hvis dere har tid, og hvis dere har lyst, se litt på det til neste time, og så skal vi gå gjennom det i detalj, så vi sikre på at det stemmer, det de har satt opp i boka. Men da vel klokka 11, så da tror jeg vi sier takk for I dag.